Det er ca. 2100 olje- og gassbranner på norsk kontinentalsokkel som er under Petroleumstilsynets ansvarsområde. Og uansett hvordan den globale etterspørselen etter petroleumsprodukter utvikler seg i fremtiden, er det et unngåelig faktum at før eller senere vil alle nåværende og fremtidige branner plugges og forlates for et evighetsperspektiv. For å utføre plugging og forlating, såkalt plugging and abandonment, eller P&A, utføres operasjoner for å tette disse brannene etter at olje- og gassproduksjonen har opphørt. For at en plugget og forlatt olje- og gassbrønn skal sikres på en sikker og robust måte, må det installeres 2 brønnbarrierer og 1 miljøplugg for å isolere trykket og ukontrollert utslipp av reservoarvæske til omgivelsene. Disse kalles den primære brønnbarrieren, den sekundære brønnbarrieren, og til slutt miljøpluggen. Den primære brønnbarrieren fungerer som hovedtetning. For å sikre at den primære brønnbarrieren isolerer og sikrer potensielle lekkasjer fra reservoaret, fylles og tettes seksjonen med sement. Sementen fylles i for å dekke hele tversnittet av brønnen, vist her på en dybde hvor det er tilstrekkelig formasjonsstyrke i den omkringliggende kappebergarten til å håndtere reservoartrykket under den primære brønnbarrierepluggen. Primærbarrieren verifiseres normalt i hele tversnittet med verifikasjon av sement på utsiden av foringsrør ved behov med en sementbondlogging før det fylles på med sement innvendig i tversnittet. Deretter tagges og trykktestes sementpluggen. Det tilsvarende blir gjort med sekundærbarrieren. Den sekundære barrierepluggen i brønnen fungerer som en backup og hindrer uønsket innstrømming av olje og gass dersom den primære brønnbarrieren svikter. Den siste barrieren kalles miljøpluggen, eller åpent hull til overflate brønnbarriere. Denne siste miljøpluggen, satt i overflateforingsrøret, har til hensikt å isolere de åpne ringrommene og hindre potensiell forurensing av oljebaserte væsker til det ytre miljø. Miljøpluggen skal også dekke hele tversnittet, men her er det vanlig å basere seg på en god sementjobb på utsiden av foringsrør og lederrør før pluggen tagges og trykktestes. Til slutt kuttes lederrør og foringsrør 3-5 meter under havbunnen. Normalt sett observeres det med ROV en periode for å sikre at det ikke kommer gassbobler opp til sjøbunnen. På norsk sokkel er kostnadene med disse P&A-operasjonene betydelige. Det er derfor behov for utvikling og kvalifisering av ny teknologi som vil redusere kostnadene ved permanent plugging og forlating på lang sikt med nye teknikker, verktøy og materialer, samtidig som næringen opprettholder gjeldende krav til et høyt sikkerhetsnivå. Petroleumstilsynet sørger for det nødvendige regelverket for å sikre robuste P&A-operasjoner i et evighetsperspektiv. Operatørene i olje- og gassindustrien har ansvar for å sørge for at pluggoperasjonene utføres på en robust måte i henhold til regelverket. Kravet er null lekkasje til havet etter at brønnene er permanent plugget og forlatt.